Tillit, det er noe hver enkelt av oss må jobbe med over tid for å opparbeide, men det kan brytes ned på et millisekund. Uansett om du er en privatperson, en organisasjon eller universiteter. Vi har en situasjon i landet der hvor det har vært vekslende innhold fra regjeringen og deres statsråder. Sist ut var Ingvild Kjerkol. Og jeg ønsker ikke stå her og fortelle om hvor dårlig regjeringen gjør det, for da ville jeg stått der helt i neste uke. Jeg vil heller snakke om ting som beveger seg ut i landet vårt med henhold til tilliten. Tillit er noe man etterstreber når man utnevner statsråder, folkevalgte, ansatte eller venner. Og la oss starte med Nord Universitet, avdeling Levanger. I et samfunn der alt baserer seg på tillit, kan vi se på direkte forskjellsbehandling mellom universiteter. Nylig har en statsråd måtte gå av fordi hun hadde en sensurering på 19% tekstlikhet, som tilsvarer ca. 30 studiepoeng på en masteroppgave. Universitetet visste altså at det var en femtedel av oppgaven som hadde urovekkende likhetstrekk med andre tekster. Samtidig så har vi Aksel Thue, som blir utestengt fra universitetet for en semesteroppgave med 5% tekstlikhet. Altså i et fag i et studieløp som tilsvarer 7,5 studiepoeng. Og basert på slike hendelser så kan man jo begynne å snakke om tilliten til studiesteder og tillot Nord Universitetet sensureringen fordi det var en profilert politiker som sto og leverte en masteroppgave som tilfeldigvis var fra samme fylke. En annen sektor som sliter litt med tillit om dagen, det er helseforetakene. Ikke fordi at jeg ikke har tillit til de som jobber der, for jeg er 100% sikker på at hver og en som jobber i helsesektoren gjør sitt ytterste på jobb hver eneste dag, men det er systemet rundt som er problemet. Min bror, han hadde en operasjon som har ødelagt reguleringen av magesyre i magen. I oktober så ble han definert som en prioritert pasient, og har tidligere fått krav innvilget med erstatning fra pasientskadeloven. Og som en prioritert pasient skulle man kanskje tro at man fikk litt fortgang på ting, men så feil kan man altså ta. Det tok 5 måneder før min bror fikk sin første undersøkelse med lovnad om at den neste undersøkelse skulle være innen 3 uker. Det er nå gått 7 uker. Pasienter må gå på smertestillende med rød trekant. De får ikke deltatt i samfunnet, og psyken står for fall. Vi, det å være prioritert pasient i oktober, har ikke, og ikke fått mer enn én undersøkelse, det tør jeg rett og slett påstå er pinlig. Og vi kan godt skylde på at regjeringen her, og fordi at de fjerner fritt behandlingsvalg, gjør det vanskeligere for folk for å få behandling på private sykehus. Men dette koster samfunnet enorme summer, og da er det ikke snakk om behandlingen, men ventingen. Det å være fulltid sykemeldt i 7 måneder, i stedet for at noen private kan ta seg av det, og løse dette på maks 3 måneder, det er skammelig i verdens rikeste land. Og her er FRP-løsningen. Takk for meg.